Det var på ingen måte noen trette. Alldeles ikke, sa han. Takk for mat. Og ordene falt høflig og lette og blinkende av gammelt islagt hav. Og velbekomme, svarte barnet. Så skjøv hun stolen inn til spisebordet, mens hennes smale sammenkrøtte munn bygget en uforståelig mur bak bordet. De sto et lydløst øyeblikk på vakt, og lette begge etter nye våpen. Den spisse setningen de skulle sagt, den aller siste beske lille dråpen. Hun følte ordene bli giftig til. Den gule fryden ved å kunne såre, slo ut i henne, hensynsløs og vild. Da strøk hans fingre rådløst gjennom hodet. Og plutselig ble hennes øyne fulle, en av mektige forklarlig smerte. Hun merket dypt på at hat og nag og kulde, den spente streng fra hans til hennes hjerte. You will never waste my time. No.